Så de har store forventninger. Her kommer Nicolas Ødegaard. Kan sette 1-0. Det gjør han ikke. Bruker han litt for lang tid her nå. Det er Emil Halstensen her som vinner den. På vei spillvending her mot Moussa Diallo. Han er god 1-1. Får en god avslutning her for Florø her. Her ser vi motsatte bevegelser på Nicolas Ødegaard. Kan komme gjennom. Godt keeperspill på første. Og for og en. Her ser vi Diallo kommer seg forbi her nå. Kan slå inn. Går helt over der. Som har litt unorsk og har den 1-1 offensive ferdigheten. Her er Liseth som prøver. Det er fint spilt av Molde her. Det er Juberg Hovland. Slår inn her. Og det er like før at det har de med Mosa på venstre. Litt upresist den. Ødelegg litt rytmen i angrepet her. De to største sjansene, men Flora har absolutt vært med spillemessig. Her er et godt innlegg. Kan Flora sette 1-0? Det gjør han ikke. Det er Kim Liseth her som er sentral i laget her. Fint av Molde. Og det er Eide Ord som veldig mye luft inn. Kanskje litt vanskelig for Molde. Får vi avslutning her fra Solbakken. Går i en Florø-spiller. Thomas Halstensen var klarert. Kjem inn der på Ord. Ord har vært aktivt på høyre side her nå. Kan få et innløp fra Solheim her. Her er godt inngrepen fra Hilda Florø. Ta med seg Moussa Diallo. Vi ser det er en spiller som er god med 1-1 her. Venstrekanten til Florø. En spennende venstrekant. Får vi et godt løp her fra Vik. Kan slå inn. Med godt keeperspill fra som Florø hentet fra Irland før denne sesongen her. Et frispark. Også vi får en venstrefotspiller, men det er Ødegaard som avslutter. 1-0 til Molde. Og det er Nicolas Ødegaard etter 36 minutter. Ord kommer inn, kan slå hardt inn. Han går helt igjennom, innenfor 16 meteren. Får han avsluttet videre. Får vi en avslutning her fra Anton Solbakken. Får vi innløp fra Florø her. Er Halstensen som vinner. Kan sette 1-0. Nei, sette 1-1. Men det kjem Molde her med Anton Solbakken innenfor 16 meteren. Kan spille inn igjen. Det er godt spilt av Molde. Kan Molde komme igjennom der. Men det blir Halstensen atter en gang her. Slår han inn. Ja, det er en ekkel situasjon her. Blir slått tidlig inn. Til Rognalsen setter 1-1. Her på Aker stadion etter 74 minutter. Så er det innbytte. Greier sånn halvveis det. Fin stikker her til Vik. Med godt keeperspill av Lervik der. Så rydder opp. Kan Liseth komme her, er innenfor 16 meteren. Har med seg spillere inn der. Liseth kan komme inn. Der er det Fredrik Nyheim som lager. Fortsetter nå å få corner av Florø. Har ikke skapt så mye på corneren her. Da er det Halstensen for Hedda. Går inn på bakre her nå. Går helt over. Moussa på innenfor. Han er driblet sterk. Så skyter den igjen. Nei, det er ikke. Skal Florø komme med Nordahl her. Siste til Liseth. Innenfor 16 meteren får han en avslutning.